Hva skjer, Eivind? Vi har nettopp kjøpt store deler av Fagernes eldste hus, annekset, som tidligere var en del av Fagerlund Hotel, historisk. Men det brant jo i sin tid. Så står annekset igjen her, med masse historie. Og vi har vært så heldige å få lov til å overta de her lokalitetene. Og håper å fortsette den spennende historien til det her bygget med landhandelen vår. Nå skal vi begynne med litt servering. Vi bygger et kjøkken, ferskvaredisken, og landhandeldisken skal være delt, så det blir to disker her. Og vi får med oss en kokk. Sang og musikk, det kan dere mye om begge to. Men mat og slikt, hvor er det kommer fra? Ja, det kommer nog från att Eivind har bodd i Italien i många år och är van till mycket italiensk mat och god skinkeroster. Och jag är uppvuxen i Sverige och där var det charkuteri och var med mamma i matvarubutiken och fick vara med och smaka på osten och skinkan i charkuteri. Och så har jag nog tänkt att det borde ju andra också få uppleva på bygden. Vad mer får vi uppleva än sortimentet på tørrvarer och ost, kött? Ja, det kommer bli ett litet café. Och ettervart i källaren här så vill vi ha en pub och en musikscen kan man säga. Vi bygger väl en platting ute? Bygger en uteservering har vi lust till efter vart. För det är finns så stora möjligheter här. Men Eivind, det har gjort en formidabel jobb inne här. Interiör, hyller, disker, mitt i upphusningen här nu. Fortell lite om vi har väldigt många goda vänner som hjälper oss. Jeg blir helt rørt av å tenke på det. Rune og Heidi Grimstad har tegnet og lagd hyller og disk her. Holdt på i mange uker. Magne Hådem, som er tidligere eier, og eier fortsatt en leilighet her, er med og hjelper oss. Og med det elektriske og med kjølerom og med masse. Vi har hatt flere dugnader. Vi har mange som tilbyr seg hjelp, og jeg burde nevne mange, mange navn, egentlig. Men det er de som har vært med oss her hele tiden. Så det er helt tydelig at prosjektet vårt er ønsket, da. Og det tar vi til oss. Så det er klart det er et kommersielt prosjekt, men det har flere sider. Og vi ønsker jo å kunne tilby noe til Fagernes og Valdres som helhet, kulturelt. Litt utifra den ideen som at vi har jobbet med kultur så lenge, så har vi jo et slags nettverk. Å skape en hyggelig atmosfære, et sted å være, et sted å komme. Så, ja. Litt fun facts. Du kaller det landhandel, men sortimentet består mer enn salt og sukker, holdt jeg på å si. Ja, det gjør det. Det er jo helsekostbiten som vi stadig utvider litt. Offisielt så står det ikke noe sted at vi har det, men folk finner oss. De ringer fra Beitostølen, har dere det og det og det, og så kommer de for det. Det har spredt seg. Vi har brukt lite penger på reklame, men på folkemunnet så sprer mange av de tingene som vi driver. Vi har mye italiensk, fransk, spansk, spekemat og oster. Og den bransjen har jo hatt det vanskelig nå, for de leverandørene våre er leverandører til restauranter. Men her har jo det gått ganske bra her oppe, da. Vi har vært heldige, bank i bordet. Så til tider har det nesten vært vanskelig å skaffe nok av enkelte produkter. I tillegg har vi jo lokalmat, og det er også vanskelig å skaffe nok av til tider. Det er jo sesongbetont en del av produksjonen.
speciellt ost kanske. Mm. Ja. Och vi kan ha allt för vi är ju en lanthandel. Ja. Ja. Men musiken och följer in här. Det gick rykt om och våldsamma vibrerande strängar här. Ja, jag jobbar ju fortsatt i kulturskolan. Och vi ska ha en liten öppningskonsert nästa lördag. Vi har vår kära gitarrist Oddbjørn Skeie kommer tillbaka och spelar med oss på öppningen. Så och han kan spela på många strängar. Och så visst strängen ryker så har du ett par gitarrsträngar. Ja, det var det jag tänkte lite grann på om vi kanske skulle ha lite sånt under för det är stadigt folk som ringer och så frågar har du en gitarrsträng eller en violinsträng eller en, ja. Så det kan vara att att vi ska sälja det. Speaker kan kanske någon annan få ta så du vill ha det också. Ja. Men vi får se. Speaker och gitarrsträng. Ja, det blir bra. Ja. Lycka till med öppningen och lycka till med att fylla upp hyllor och allt och vi gläder oss till landmålen på Farnes 80. Tusen tack.